Og I det ferie er tåsa om ta 17 heltene av Johannes evangelium kapittel 20. Tåsa sørste viko om 21 til første versene. Og nå skal jeg tåsa om restene av 20. kapittelet, det vil si fra vers 22 til 42. Og jeg får lese på en av veien til første verset, altså vers 22, hver det stender så løs. Nå kom tempelvuxlo høgtøyen i Jerusalem, vetor vær. Men lad meg så nevne og synder om det som stender framan undan Heson. Jeg nevner noe om dette verset. Så jeg ferdig helt aktor til, eller tror kapitler aktor til kapittel 6, og i begynnelsen av 2 kapitlene, og i øren verset, 6:2, her stendur at og høgtøy jødana leivsæla høgtøyen vær nær. Altså, og i 7. kapitlet her var leivsæla høgtøyen, og her i 20. kapittel vers 22, her tempelvuxlo høgtøyen. Det var nekvar høgtøyer i Israel, og det framvegis. Og mittlen hesa bor høgtøyina, leivsæla høgtøyina og tempelvuxlo høgtøyina det omlai 2 måneder, 2-3 måneder. Leivsæla høgtøyen i september-oktober, og tempelvuxlo høgtøyen som vi nå, hon i desember måned. Og hvis vi husker lysende langt fram, så tror jeg 4 måneder etter av tempelvuxlo høgtøyina, ta posture som jo i her i april måned. Det vil si, jeg tror ikke 4 måneder etter at det her. Det vil si, kapittel 6, det om leivsæla høgtøyina. Kapittel 8, for jeg nevner lykke til, så var det om i hovedsøyden om kvinnerna som var tidsen i håret, og kapittel 9 var eller om mannen som var født og blindur, og som Jesus gav sjånene. Og så som sagt, hørte vi 4 helt av kapittel 20, omskylda kapittel 9, kapittel 20, 4 helt, og hver han taler til jødene, til liksom framhalt av kapittel 9. Og så vi kommet fram til hese her tempelvuxlo høgtøyina. Hon ikke nevnt, som nekvar faktisk alle hinar høgtøyiner i Gamla testamentet. Hon ikke nevnt her, då hon var ikke sett av stån for en 135 4 Kristi føying. Og det sørste som vi leser om i Gamla testamentet, der man husker om Aramal, så var det omlai 400 år 4 Kristi føying, og så talte det jo nyere etter. Og vi vet sånn at han ikke ord fra skriftene om teatøyene, men man vet fra søvnene at det var en ekla myrktøy i Israel. Det sånn så 400 år Kristi føying, og Jesus var føtter. Og her eller 3 år fra man undan, år 135, ta i hendan høgtøyen ble sett av stån. Ta verda en konkur i Syria, en syrisk konkur, altså år 138, 4 Kristi føying, som Antiochus Epiphanes. Så tror jeg årene fra man under at jeg vil si år 138, kom han og herstog Israel. Han var en antikonkur i Syria, og Syria, ikke bare det, heter Israel, men så ser det alltid være. Og her var det hesen konkurren Antiochus Epiphanes som kom og herstog Israel, herstog Jerusalem, og han, for å gjøre lover, han gjør det lov om til at alt skulle gjøres øynkjøv, det så kallet jeg at hellenisere Israel, det vil si at alt skulle få et grikst eikjenne som var til alle stedene. Og det var ikke bare det, men han får inn i
templet i Jerusalem, det høylige templet, og han får holdt inn ut til aller høyligste, og her dreper han en grus, og setter en standmynd av godnons hus opp og i tempelen, og vann erte og vann halgaie til høylige templet, Guds tempel, og i Jerusalem. Og han øysene sier til og gjør lover om at de skulle offre til høytene godar, eller skulle de dødja. Og de fikk ikke løyve til at lese i skriften og i tog som vi det kallar Gamla testamentet, og tar hans menn løyta og sauna og saman skriftene og brent ut her. Og så framveis, det var en rævlig tog, men jødene tar elskar av sitt land, og tar elskar av sin god, og som tar tro av, og tar sett seg i møter, og så var det i desember måned, i år 135 Kristi føying, at en høyla av godsmæver, en jøde, som at Judas Maccabeus, som friade Jerusalem og templet, og sette alt i rettlige aktor. Og ta var det at denne tempel, vuxle høgtøyen, var sett av stån, og de feira og edla de helt og hettar at Judas Maccabeus hei kunna fria de fra hessen ønda konge, og hei kunna sett alt aktor i rettlige og i templen og øysene. Og så leser vi det her som vi langt har lyst i vers 22, nå kom tempelvuxle høgtøyen i Jerusalem, vetur vær stendur. Og vi kunne øysen si at vetur vær begge rent fysisk, men øysen i antallega. Vetur vær i almenakkanon, men han var øysen i gjørstunnen av mongon menneskjon til tøyina. Og så leser vi dette at i vers 23, og Jesus gikk atter og fram i tempelen og i solgång Salomons. Solgång Salomons, det var lukka som et tun, kunne vi kanskje kalla det for, vi en tætje iver, som la av stauron, tjukkon, solen og østersøyene av tempelen, utemøter Kedron stale. Og hendan her solgången, hon var et godt skjål begge for hitan om sommaren, og øsne tog kalda regnen om veteren. Og her gikk Jesus hendan dagen, atter og fram, som det stendur. Og vi kunne huske hva endamal han hei. Han hei alltid et endamal ved sin løyve. Og det som vi så lesa, det i vers 24, ta flokka oss jødene om han, og søtte vi han, hvordan lønge atla til at halda sal okkar i øyso, du Kristus, så si okkon te. Si okkon som Det her som jødene her sier, og vi kjenner på en av veien etter det her i møte Jesus og i hesen som tar skia. Og det som, hvis man kan kalla neka fri hikl, så må vi kalla hetta fri hikl, til at Jesus, han hei gjentjo i middelen torra og i 3 år. Han hei tala til torra atter og sagt hvor han var. Og av hesen åren hans hadde tar ikke minne en trutjafer framan undan, rønt at tidsi han av døvun. Og 4 fer blei så i hesen kapitlen som vi får sutja. Og nu kommer tar og spyrja hentan spurningen, hos lunge atla til halda okkun i øyso. Du Kristus, så si okkun som Og så sverar Jesus just det som ta verilig vær, og i vers 25, Jesus sverar i taimon, jeg har sagt det kun det. Og til trykva meg ikke. Verskene som gjer i navnet fægersmåns vittne om meg. Jeg har sagt det kun det, men tan store trobeløygen vær og tid trykva mer ikke. Verskene vittne av, han hei avvøkst i sinne løyve, avvøkstor som såst, men de tro ikke, de vil to ikke trykva. Og det eisne en trobeløyge og det. Det trobeløygen og det for mennesker.
Vi kunne hava så grøyan og gauan båskap, og så nek pregg som vi vilja, men vilja vi ikke trykva åren som stentor, ja, så vera vid verande blind, så vera verande i myskre, og koma ikke til ljøse, koma ikke å kjenne Jesus. Det den einfalde båskaperen, og øysen han som Johannes setter fram i Heson kapitlen. Og dette det som Johannes har vist og i tjøkken alt evangeliet, og som vi øysen har haft framme i okkara tjøkken gongt, med av det ferien tjøkken disse kapitlene. Til dømes, bare for å teka det kjentes av verset, som stender i Johannes evangeliet kapittel 3, vers 16, som vi har nevnt flere før, «Tøy så elsker jeg god heimen», sier Jesus, at han gav sånn hinn øynbarna, fire av hvert han, og tror av han, skal ikke fortepast, men hava evet liv. Jeg sier også en ærstande, eller i samme kapitlet, vers 18 og 19, «Tann og tror av han, ver ikke dømtor. Tann og ikke tror, langt dømtor, til han hever ikke tro av navn øynbarna, og navn øynbarna sånne gods. Og hettar dømeren, ljøse kommet i heimen, men menneskene elskar og myskre møyre enn ljøse, tog versk torra vår og ønd. Og la meg nevne 2 vers i 8. kapitlet om det samme, det stender Jesus sier såleis i 8. kapitlet, vi har haft det framme. I vers 21 sier han sier til aktervittar, færre bostor, og til skulle løyte etter mer, og til skulle dodge og syndtikkara, her som færre, kunne dit ikke komme. Og så kommer han til fragrøyngene om det i vers 24. Hatt det var vers 21. Og vers 24 sier han, «Tøy sier vitikkon, til skulle dodge og syndon tikkara, kvøy, tøy tryggva dit ikke, at det skulle til dodge og syndon tikkara. De tro ikke, men hvert etla kvarjon tro det så. Så vi tryggva alltid oppa okkurst. Om vi ikke tryggva av Jesus, så tryggva vi det på okkurst anna. Og her tja taimon, her kunne vi tidsi 8 vers, vi kunne tidsi nekv, men vi kunne tidsi 8 vers som stender i Matteus evangelium, kapittel 12, og vers 24, og testa på så saman hensyn, men det stender hette her, ta i farsierne hørt og hetta søttetar, det best vi Belzebul høvdinga hina ytlo anda, hesen reker ut ytlar andar. Vi øren åren, de tro at han var i samfellet vid Satan, og at kraft hans var satanisk. Og tog det han øysen endurteker øyna fra treet, og nå kommer det 8. Johannes 2, og i vers 26, hette her at de trykker ikke, vers 60, men de trykker ikke, tog de og ikke av seie munnen. Han forakter til disse myndetalene vi seie og hyron, og hette som Jesus sier her, halde jeg skal skilja så løs, at de ikke var av seie hans, at de ikke var av seie hans, var ikke årsøkken til tåra vantrygg, men tåra vantrygg, at de ikke tro var prekvom, at de ikke var av seie hansara, og i fylgje hansara frelst. Så skal jeg lese 3 vers, fra vers 4, fra vers 22 til 30. Det stender så løs. Seier moin høyre rødt moina, jeg kjenner han, og han fylgjer mer. Og jeg gjev honom evet liv. Han skal aldri og i atlar ever fortepast, og ønsken skal røyva han ur håndmøyne. Fægermøyn som hever givet mer han, større enn ødel, og ønsken kan røyva neka ur hånd fægersmøyns. Og fægeren, vid og øyt. Hette underfullt vers, og dette kan hitje sin en løte på hese versene. Vers 22 sier han, «Seiermøyn høyre rødmøyna, jeg kjenner han, og han fylgjer mer.» Seier min høyre rødmøyna, det vil si at menneske som frelst, vet at det frelst.
Til å finne en innere sannføring og et innere øyre som høyrer rødt frelserens. Og så sier han, jeg kjenner han. Han vet hva jeg og han har alltid vitat det. Og han sier point fram undan, og i vers 14 som vi var inne på søgnast, at det her kjente verset, han sier det faktisk det samme som i hese versen, jeg en gau hyre, jeg kjenner møyne, og kjentur av møynen. Og så sier han, i hesten her, 22. versen, og altså, han tar seg om seien, og han fylgjer mer. Og det frelsan, til løyingen av omvendingene til God og til Jesus. Og en som verlig våren og godspaten, og en seier i fylgje hans herra, han fylgjer og sjølvand i øysene, så innom hyra, så innom frelsara. Så stender det i vers 28 etter underfotla, og jeg gjev honom evet liv. Jeg gjev honom evet liv. Han skal aldri og i atlar ever fortapast, og ønsken skal røyva han ur håndmøyne. De som ivast om frelsan vi, skulle lese hetta verset vi omhoa. Djeve honom evet liv breda. Her tvær underfulle sannleikar i hesens setningen. Den fyrre djeve, sier Jesus. Djeve. Frelsan en gava. For han nekrande man nekrande at teka en gava aktor som ein hevur givi honum. For Jesus nekrande at teka en gava aktor som han givi okkon. De som har tidjo i møter frels og gavene, sleppa at øye hana og i allar ever. Og så sier han etter, jeg gjev i honom evet liv, til det neste sannløgjen i hesens hetninge. Hvordan lønge er det? Jeg gjev i honom evet liv, til i allar ever. Og i øynene av salmen og i gamle testamentet stender god fra evenon til evenar. Og de som teker i møter frelsene, være ikke fra evenon, men de være til evenar. De som ikke var evi fra evenon, våren like evi som god og frelsare torra, Jesus Kristus. Og så gjør han det enn tydeligere i hesen versen ved å si han skal aldri og i allar ever fortapast. Det kan være at onker sier man det ikke være en mulighet å missa frelsene, at fortapast, høyas man vil en frelsor, så slær Jesus det fast, og vi tjej Thomas Heime, kunne vi si, og i hesen versen han skal aldri og i allar ever fortapast. Og herretræt, sier han, og ønsken skal ryva han ur håndmøyne. Onkel kanskje hoksar, ja, men hitt ønda så størst, og for å ryva med fra frelsene og fra Jesus, nøy, ønsken og ønske skal ryva han ur håndmøyne, sier Jesus. Og hetta hesen underfotle tryggløgjen som vi hava i frelsene og Jesus Kristi. Og så sier han i vers 22, «Fjære møyen som hever givet mer han, større enn ødel, og ønsken kan ryva neka ur hånd møyne». Det så omettelig underfullt. Han tar seg framveis om seien som hans fylgje, som hans bøten, og som han hever frelst. Fjære møyen som hever givet mer han, større enn ødel. Først gjør Jesus her fjæresønnen i himmelen, henta underfotla vittnesbord at han større enn ødel. Til å si, hette skaparen, hin høyla i god i himmelen, herre herrana og konger kongana, som vi leser om. Og i vers 28, her leser vi jo, at Jesus sier, «Ønsken skal ryva han ur hånd møyne». Og her i vers 29 sier han, «Ønsken kan ryva neka ur hånd fjæresmøyns». Her en tvøyfaldur tryggløyge.
bæði færen og soneren gjeva okkon eina garanti, eina stedfesting av heson, at det så trygt som det kan være. Det ikke som tryggare enn hettar. Og så sier han i vers 32, og færen, vid og åkt. Hette er metelig underfullt også om. Jesus som jekker nere, og som fører jekker alt det her, og som heier alle disse samrøvene vi farserna och jötarna och struttist och strävaist bäj vi år och geron och så för under krossen han ständer här och visar detta att han till god som kommer ner och färger vid rätt och han tar menar vi inte bäst åt och i sinne och geron öjner eller samter vi tar samma ändamål och virke nøy tar våro och öjn och hinsamme tar våro og bæger god. Ikke tvær godar, men ein god. Jesus var god, øysene medan han gikk her nere. Langt i 1. kapittel stendur at han var god, og at han var skaparen og til. Og vi har finnet vite at han gjør dette evige livet. Dette viser han aktor og aktor, og øysene Johannes viser okken det aktor og aktor. La meg minne av et vers om hettar, vi vet ikke det gode og Jesus som åkt, her han sier i kapittel 5 og vers 26, Johannes, «Tog anså færen hever liv og i seg sjálvun, så hever han øysen givet synen at heva liv og i seg sjálvun.» Hetta skilja vid ikke, og heller ikke jødaner, men tar vilt og men tar helt at her vera godspotten og som løyvde tøymon at støyne handel deis og tog stendur i vers 1-3 ta tog jødaner aktor opp støyner støyne han hokstykken det ta helt tar seg hava fotland rett til tog loven sier at en godspottare skulle støynast. Låt mig läsa 2 vers. Nu till vers 2-32 och 3-32. Jesus säger vittor, många versk har vi vurstekon fra fjerde munnen. Kvørst av hesson verskon det hit støyna med 4. Jødan sværa honom, til ikkje fyrir nekka godt versk vi støyna til. Nei, fyrir godsbottan, og fyrir til at du som menneska, gjerste sjølvan til god. Det så underfullt att sucha gosse tignarlior och rålior Jesus Han har temarhalt av støven. Han pura øttaleiser, djarvor. Og her viser Jesus en øynafer hver han Og i rønt og vero stekker han tøymon, tøyder atle at støyne han vi åren søgnon. Ja, vi tog som tar atla gjere støyne han. Hetta minner om Johannes kapittel 6, vers 45-46. Her vi leser, eller det stender framan undan tog at tænarner tar var og sender ut at teka han. Leser vi til kapittel 6. Og så stender det i vers 45-46 tog kapitlen. Tænarne kommer nu til høvespressarna og farserarna, og tar søtt og vittar, hvor det ikke kommer her vi noen? Tænarne sværa og aldri hever neka menneska tala såløy som hese med avur. Tar finko ikkje tidjan, og år hans har gjørt det til at tar purasta misto, kan man säga, atla mått og meie, altså til ønta, og til som tar hadde lagt i mødronen. Skaparen som skapte alt vi år søgnon, stendur henda dagen, og tar halte at tar kunne teka han, og teka han av døvun, men nei, såleis det ikkje. Men så sier jeg at vers 3, ja, tar sier i vers 3, til ikke finne ekka godt versk vi støyna til, nei, for godsbottan, og for til to som menneska, gjerste sjølvan til god. Sånur gods, skaparen, stendur framma fyrir tøymon, han som best hei gjørst gauversk tar mittlun, og tar akæra han fyrir
Gudsspottan, hugsa tykkum til, tøyr akæra god sjálvan fyrir Gudsspottan. Det største blindløyge som til at gjøre slukt. Så stender det vers 34, jeg kan lese fra vers 34 til 36. Det stender så løys. Jesus sier vittar, stender ikke skriva i lovtikkara, jeg har sagt, tider og godar. Hever han nu kalla tøyr godar som årgods kom til, og skriften vikast ikke. Se at tid tar vi han som feiren hever halka og sendt i heimen. To spottar god, fyrir til at jeg sier, jeg sonur gods. Hetta kanskje tids okkon å være sind ringt av skilja, og kanskje sind kjolt som provhørsla som Jesus her kommer vi. Hva det han sier? Jo, altså for det første så, og i vers 34, her endur gjever han Salm 2 og vers 6. Det stender således i Salm 2 vers 6. Jeg har sagt, tid godar, tid atler synerins haksta. Og her kallar Jesus hentan parsten av Gamla testamentet fyrir lovtorra vi åren, vi til at det stod i Gamla testamentet, vi gjør kjent og jødaner til som innblåsta årgods, som fyrir tøymon var lov. Da vi ferdig til Salm 2 som vi ikke skal bruke snakka tøy på, men vi så ikke av sammenhengen og i tøy salmen. Her skilts det at han var skrivet over til dømarerne i Israel. Tar finko høyde godar og i hesen før noen. Godar vi luttlage, ikke tøy tar var goddomlige, men tøy tar ombo av god som dømarer. Det hebraiske året for godar Elohim mest bokstavliga tar stersko, måttmiklo, tar mæto. Og vi eisen nøyt om menneske vi tøyande størvun som at vera dømarar. Og da vi lesa i Salme 2 forsøkja vid at heser dømarar best var vanlig menneske og alls ikkje godomlige. De tar dømt og auratvus, stendet ut i salmen, det sender eisen at de dømt og aurattelige og hildo vi hinnom godleiso. Og nå teker Jesus hetta fram for jeg viser også at ta i tar kundu kalla seg for godar, kundi han eisen løyva seg a kalla seg god som han er, og tog sier han i vers 35 og 36, hever no god kalla tar godar, hever han no kalla tar godar som årgods kom til, og skriften vikast ikkje, Sia tid tar vi han som feiren hever halka og sendt i heimen til spotta god for til at jeg sier sånne gods. Her nøyde Jesus vi kan se en provførsel og sier at ta i auratviser dømarer var kallar godar i Gamla testamentet, hvordan jeg mer rett hei han som ikke kallar seg sånn gods. Og gods kom til torra, stendur i vers 35, sier han Vittor i vers 35. Atle tar som god tala i til og i Gamla testamentet og som skriva av nyår var jøtar. Årgods kom til jøtar. Jesus vær og årgods. Tar var kallar godar, vi luttlage, han vær og han god. Det kunne omgående være sagt om tar, at feiren hei halga tar og sendt tar i heimen. Tar var føtter i sint, inn i hente heim, som öll andre mennesker, men Jesus var halgavur av gode feiren fra opphavet av vera frelsar i heimsins. Tog hei Jesus allan rakt a kalla seg at vera gode lykan. Og så stendur i Jesus versen og lykas som en innskåten setningur, og skriften vikast ikkje, sier han, lykas som en innskåten setningur. Først sier han i versen til vers 35. Han sier i versen først at han sier det så løs som årgods kom til og så gjerne og skriften vikast ikke beina veien at han var. Og hese bæg
tar var tar som årgods kom til, og skriften vikas ikke. Hette det som vi fremmede mål kallar synonymer, det samhøyter, det just det samme. Jesus viser oss her, og til ometelige tøytinga mykje her, han viser oss at skriften årgods, og årgods skriften. Ja, Johannes viser her, og vi heilige antans øyblåster, henta ser at tøytinga mykla sannleika, at årgods og skriften jaunsett. Og hvert merker at skriften vikast ikke. Hon kan ikke være kvastra bostor. Hon kan ikke være bostorbøynt. Så hva sier Jesus her? Han sier til at skriften kan ikke brøytast. Såleis Kristus skriften Ikke åtta øynaste år i skriftene. Året Guds vikast. Hvert år satt. Let onkan iva vera det. Eisne nu i hesen døvun kan det være sett så nek spurnatetjen vi Guds, det Guds, eller bare om god, og i miste skriften som vil tidsi fram, som man ikke vil gauteka som Guds. Jesus sier her, hentan dagen, hettar at Guds til skriften, og hon vikast ikke. Vi kunne lukka teka 8 vers, han sier at det jo flere ferner, middel anna i fjalla pratikene, hver han sier i Matteus 5 og 18. «Tui sanneliga sier tikkun, inntil himmel og gjør forgenka, skal ikkje minste bokstaver eller prikkor av lovene forgenka, for det alt hever hent.» Så skal jeg lese vers 33 og 38. Her han sier, «Gjeri ikkje versk fægismunds, så trykk vi mer ikkje. Men gjeri tei, så trykk vi verskunnen, tid så ikkje trykk vi mer. Så tid kunne skilja og sanna, fægiren ui mer, og ui fægiren. Her kallar Jesus tei versk som han gjer fyrir versk fægismunds. Og her viser Jesus eisen så grøyt, at det opp til hver øynstekan, han vil trykva tog eller ikkje. Han sier enda, så trykva mer ikkje. Til må sjálfur velja, og så løser øysen i det. Det opp til hver øynstakt menneska at trykva, eller at leta vera vi at trykva Jesus. Han gjør så nek underfull versk tarra mittlun, og for øysen gjerra eit oppater underfullare versk, eit underversk, vi dodja, leta seg dodja, og rysa oppater. Og her sier han, trykk ved verskunnen, og så sier han til ham, hva for henta? Så tid kunne skilja og sanna. Til å si, først du at trykk av Jesus, først du vita sama at skilja og sanna. Det betyr, det merker, at du først få et andalit vit og skil, en åpenbering, ljus. Du får få en innar og andalig og eio som vil leten opp. Og her som versen sier han hettar, at tar for å skilja og sanna, fægiren ui mer, og ui fægiren. Tar for å skilja hettar vi hjertan, ikkje vi viten og høylan. Sannleikan at God og Jesus samme personer, og løntarmali tru øyndina, ein God, som samstundes trutje personer, som øyndjen skiler vi viden, men som tei og kommet til trygg skilja vi tar med innar av egen, vi hjerstan, som God til giv okkom. Heilige antans vit. Og så leser vi til vers 93, «Ta rundt og tar aktor at teka han, men han slapp seg undan hånden tørra.» Lika mykje hvordan vel han grøyte tøymon fra, hvordan nøyefullt han enn sette fram sin bådskap, tar sjåd og faster og i vantrykk søyne. Og
således för att vara lycka fram till att har tror 4 månader att han har nält och hand till krossen. Och således har vi varit sjöjande. Men det som ständer här, det men han slapp sig undan hånden torra. Tar finkurs tidjan, tog hans var ikke kommet än, men han kom kjøtt, som jeg nevnte. Dette var december, og tror 4 måneder framan undan påskon, og etter, var det at han selv gav seg opp til torra. Ta var tog hans var kommet. Så skal jeg lese, tror jeg, til sørste versene i hessen kapitlen, vers 4 til 2-4. Sen så løs. Så fører han av sted, iver Jordan, til stedet her Johannes først hei døpt, og han valgte her. Neggfalt kom nå til hans herre, og de sa då, hvor gjør det Johannes og ikke teken? Men alt og Johannes sier om henta vær sagt, og monk kom til trygg og han her. Her enda Jesus allmenn og tjenas og syna, og i middelen alt jøda følge. Han får bostur fra allmenningen, han får iver Jordan, og tjenas hans enda her som tjenastan tja Johannes byrja. Jesus får nu møyra å være saman vid synon vinon, ta en som han kjente, og i nästa kapitel 11, som vi får takka, nu 18, her var det jo, han var saman vid vinon, synon i Betania, Marie og Marsto og Lazarus, som vi får høre om, så får vi høre om hvordan ikke man var saman vid lærersveien og synon, og ikke saman vid allmenningen. Men, det godt å suttje her vid endan av allmenn og tjenast og hansara, hettar som stender til søgnast, at monk kom til trygg og han her. Monk kom til trygg og han her. Det var det som tog i møtron, her stender enda at det var monk. Det godt å lese. Spurningren tog her til søgnast, hvert veler to? Veler to tryggva av Jesus, etla brekar to han. Vi skulle bia saman. Gå feir, vi takkar deg for henda kapitelen. Takk for årtøyene fra Johannes, eller fra Ter, Jøkken Johannes. Takk for det som du varst. Takk for døme som du varst. Takk for karløgatøyen. Takk for frelsene. Takk for at ønsken kan røyve og under håndtøyene, ta videre kom til tøyene. Takk prøys og takk av deg for. Vi lett jo tøyene hentor, bygd jo hver enstøk som hårst. Det må være tjøk hver enstøk, og at det anker her utefeier som ikke velja til, hjelp på en affære til skriftene og henne, og suttja at alt fullgjørst, og til å takke med det her og trykva. Vi lett jo alltid tøyene hentor, land og folk, takka til her, i Jesu navn. Amen. Ja, så fer jeg i det at synge en sang etter, og jeg halte fra synge en sang som hver første vers lever så løs. Vi Golgata stå en dag, min sal var sjuk og svar, ta skuld, og i tar meg kvildig av 2 og 1 tar, så sier nileie, og nøye så underfot som offra i seg. Skal renne synge henta sangen. Vi Golgata stå en dag, min sal var sjuk og sår. Ta skuld du ta mer kvildig av 2 ønske tar. Og nøye så underfot som offra i seg. Karløyke
krossen døye løy fire meg. Ui sorg og engest ta græt, med hjelpar leisan sa, men vi en kross fatt fri og inn, mus harta hjärsta nei, så underfot, som offra seg, kärlöjke som krossen døye løy fire meg. Hin sjøn så søt mer kvill og gav, at her Guds sonur hek, bær straff og pun og fire meg, og inn ui deian gekk. Nei, så underfot, som offra seg, kärlöjke som krossen døye løy fire meg. Her vi hytt myrska sorgar stær, men søtta som og tøy, her fann fri og rattvise, her enda mot strøy. Nei, så underfot, som offra seg, kärlöjke som krossen